Gørr. Hei, hei. Du må hilse på min nye kone. Mai Helene? Anastasia. Tatjana. Og Pung. Ja, jenter, vi må komme oss til boliga og se på noen nye madrasser. For et liv. Dere trodde kanskje jeg var død. Det er jeg altså ikke. Jeg tåler deg en trøkk. Vet du, jeg er så glad at du er tilbake. Det er ingen som gjør dette så godt som deg. Tusen takk, Georg. Det betyr så mye at akkurat du sier det. Du vil ikke at jeg skal ta en ekstra runde med den neglefilen du er så glad i, da? Jo da. Bare du får til den blanke finishen som du er så bra på. Så klart, Georg. Så klart. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi! Du trodde kanskje at den var død, men det er den altså ikke. Hoi!